Just stop your crying, it's a sign of the times. Welcome to the final show. Hope you're wearing your best clothes. You can't bribe the door on your way to the sky. You look pretty good down here, but you ain't really good. Den rekka der har jeg sett før. De har vært her mange kvelder. Hvordan var det å stå her I kveld? Det var sykt gøy. Ja. Ja, nei, det var... tusen takk. Ja, vi også veldig glad for at du her, Sebastian Jens. Morten også glad for å se Sebastian Jens på scenen. Ja, Sebastian, du meget sterk, rett og slett. Du har så mye... som venter på deg også. Du har et veldig sammensatt kvaliteter. Så jeg gleder meg til å se mer, enten her eller der. Men nå det Voice, og så får vi se videre etter senere. Men du meget sterk. Ja, for Morten, du har vel ingen intensjoner om å bli arbeidsløs neste fredag? Nei, jeg vet ikke om det henger på det. Nei, men du vet. Nei. Hvis du ikke har noen deltaker her neste fredag... Du må utdype litt. Du klarer ikke å få Morten til å selge seg, vet du. Selge meg? Selge seg selv? Nei. Jeg vet ikke hva jeg skal selge. Vet du hva? Nei, jeg bare men det du også, Sebastian. Du bare og det derfor jeg ikke har lyst til å... Jeg har overhovedet ingen ambisjoner om å forandre noe på deg. Men jeg kan være med deg videre bortover på ting. Det mye å hente hos deg, altså. Du meget sterk. Ja. Josef? Nei, jeg skulle bare... Fordi Morten sånn kar. Morten, han sier det han ser, men han liker heller ikke å fremme de tingene som handler om den plattformen her. Så jeg sier det bare for Morten. Sebastian fortjener å være her. Ja. Men det ikke det jeg sier? Jo da! Du gjør det. Og hvis du da hjemme også med deg, Sebastian, fortjener å... du? Ja, nå jeg ikke ferdig likevel. Du ikke ferdig likevel? Ja, ok, da kom igjen da. Nei, jeg ønsker faktisk ikke å være en selger, for verden ser ut som den gjør I dag på grunn av dyktige selgere. Og jeg har ikke lyst til å være med på det. Det noe, vi trenger å følge med på det som ekte. Men ikke det nytt på nytt show du prater om? Det ikke det et helt annet program? Nei, altså, Josef, nå må Morten få snakke ferdig her. Sorry. Nei, jeg blir aldri ferdig, så det helt greit. Ja, det sant. Men jeg hadde et godt poeng der, hvis noen fikk det med seg. Ok, jeg prøver igjen. Hvis du var med, så var det dem.